tenkt meg en... Hei, pappa! Goodbye, Adrian. Ha det! Ja. Det er han som har trykket på pause for øvrig, så. Vi får noe nesten pent bare... Vent på han, skal du si. Gidder du å vente på min tur? Det gjør jeg til. Ja, har du begynt å jokse nå? Ja. Fy faen. Jeg trykket på pause på kontrollen, så mye jokse. Fy. Så hvis du taper nå, så må du skylde på meg. Ja. Jeg har lunsjen min noen klar. Ja. Oh, sorry, headphone users. RIP. Nei, men det der er den lyden digger du å ha med. Ja. Bare sånn subtil tilbake, du hører sånn... Det er ofte hvor det er sånn der... Nei, Odin, vent på å åpne den til vi begynner opptaket. Ja. Start episode med sånn... Du har jo hostet så mye i dag, Odin. Det er også en ting jeg har gjort på noen episoder. Hva er det, hostet? Lagt i, altså når du hoster, så legger jeg en sånn brutal risting på skjermen, sånn. Det er ikke så ille når du ser episoderne, men når du sitter og redigerer, så bare... Hva er den svære? Og så går det... jeg ser liksom på soundwaven at det bare er sånn skikkelig høyt et punkt, og bare sånn... Hva er det her? Av og til hører jeg sånn... Hæ? Og så er det sånn, og så av og til hører jeg... Fra Odin, liksom. Så jeg har lagt inn det som en effekt Odin host, heter effekten, liksom. Gjør det. Ja, så jeg trenger ikke å liksom gjøre det manuelt hver gang. Jeg bare slenger på Odin host i to sekunder. Så er det liksom good. Eller kan jeg få en sånn... Nei. Oi. Vi får se om det blir noe av det der eller ikke. Geir, ignore. Don't feed the beast. Don't feed the beast. Du elsker lotteriet, du. Hæ? Du elsker lotteriet. Ja. Må prøve lykken, da. Vi har ikke fått den der sveiv på sveiva for å få en ball-greie, da. Nei. Jeg vet at du fikk da ikke en lampe nå, så faen er ikke noe vits å gjøre nå. Nei, faen, kanskje jeg bare skal smi mens pengpungen er tjokk. Mens det dryper ut av toppen... Nei, ikke av sluss. Nei. Nicht akseptabel, ikke. Nei. Hva faen? Nå dryper ut av kjeften, hører jeg. Den er jo fjellet, tror jeg. Mulig, ja. Der, ja. Yoshi. Kan jeg få se på mine? Ja, det er det jeg synes jeg var at den skal få lov der. Der. Come on. Der. Nei! Hvem er assholen her nå? En trykker på der, ja, sånn fint. Who is asshole? Faen, fint. Ja, ok, jeg skjønner. Jeg bare holder inn og slipp. Alright. Så tar det en stund da, så må på en måte få litt feeling på timingen. Ja. Det trenger ikke å være så vanskelig, sånn... Noen av oss kan få ganske lite rom å bevege oss på. Åh, oh, sånn er det. Fuck you, you snerkbill, yeah! Ok, nei, ok, you got it, guys. You got it. Det er en styrt og dødt meg! Nei! Ah, yes! Shit. Det er mulig! Nice, nice. Oh. Den hjelper. Jeg fanger meg en. Det er bra at den slipper dem ned igjen nå. Sånn at de... Oh! Nå ble jeg... Faen, ass. Nå ble jeg hardt å være... Stankelbein i bar, skal jeg si. Faen. Der er Odin. Litt for ivrig. Ving for oss nå, kom igjen. Nei! Oh, yes. Den går inn igjen, jeg trodde bare holdt seg noe. Spring mot ja, du må dodge en gang til for å vinne, kjøre. Yes! DJ. Men det betyr at alle vi vinner, fordi Odin vant. Ok. Nice. I blame it on the crane. Blame it on the crane. Ate det det heter. Jo, jeg tror det. Jo, det er så virkelig. Faen, det? Du er for clever. Jeg trodde det var joken. Too clever for Teoski. Ja. Nei, det er too clever for deg, Rasmus. Jeg skjønte joken, jeg skjønner. Jeg skjønte den, jeg også. Men jeg har aldri kommet til å dra den. Hva med dere hjem? Skjønte den? Nei, det er bare min. En! Nå er Odin-klubben her. Hvis dere skjønte joken, poste 649.281 i comments. Hvis dere ikke skjønte den, skriv 2.962. Nå datt jeg helt av deg. Ja.
har lyst til å kommentere tall på videoen her som ikke er noen av tallene du sa. Bare for, liksom, det er bare for at jeg ikke skal skjønne det heller, liksom. Nå ødela du all mora til en viewer. That's what I'm doing here, I guess. Kjem det en viewer og så bare, nei, hva betydde det der? Jeg skjønte de andre. De buksene der ville ha, altså. Ja, just saying. Og skoen. Den navlen. Den navlen. Jeg driver å jobbe med magen der, jeg. Nei, hvorfor? Den navlen der er ikke akseptabel. Apropos sånn YouTube-shit. Av en eller annen grunn så har jeg havnet inn på en sånn YouTube-kanal som driver å anmelde Bionico. Husker du det? Åh, Bionico! Hæ? Nei, Gud, seriøst, Bionico. Bro. Bionico, bro. Metre Nui, Toa Matao. Fy faen, ass. Samler du på Slicers? Åh, my fuck are you? DJ Throwbot over there. Damn, bro. Nei, okay, da vi på samme lag. You go, bro. You go join me, ride on the Robo Riders. Yeah, bro. Yeah, bro. Fy faen, ass. Vet du hva jeg gjorde for noe? For cirka et halvår siden så kjøpte jeg en gull slicer. Det er det du husker, du kunne kjøpe sånne små pakker med de disksene i. Jeg kjøpte en gull disk med max, for du kunne liksom ha sånn døpte, altså liksom ha sånn power. Den var dritskjellende, så jeg kjøpte en sånn gull disk liksom. Så jeg bare har den i en sånn special box. Nice. Så neste episode av Twin Stick Gamers, etter andre Bionicle confirmed. Spiller Bionicle på Gamecube, det er ganske kjedelig, men også litt fett. Men kom det ut? Jeg trodde det spillet var cancelled. Det var et PC-spill som var cancelled, men det finnes et som kom ut på Gamecube, ja. Ja, jeg spilte det, jeg hadde det liksom. Er de sikre på at det kanskje var et ekstra Bionicle-spill som var cancelled? Ja, det var det. Det på Gamecube er så ille, ikke? Jeg synes det er litt kult. Nå har du jo hodet inn, Brunnen. Jeg synes det, vi snakket jo sånn i et par sekunder om det på Gameboy Advance. Ja, ja, det synes jeg er fett. Det synes jeg var noe av det verste pisset jeg noen ganger spilt. Ja. Sånn jeg rundet det, og det var bare sånn... To sikker, tre kanskje. Herregud, nei. Jeg ga det bort til julegave til familien min. Sånn. Jeg fikk det gratis av et par kompiser av meg som hadde... De fikk alle spillene de pekte på. Så hadde de en Lego-kasse. Og så hadde de masse spill, sånn at man spilte spillene, så bare puttet spillene oppi der noen gang. Så var det sånn, jeg kunne rote oppi der, så var det sånn... Så var det sånn, ah, hvis du finner pengene her, så får du den, så var den... Perle meg med 20 kroner oppi der, jeg bare grevet, så fikk jeg 20 kroner igjen. Nå er den her igjen, forresten. Ja. Vi har skjønt den nå, ikke det? Og så var det en gang som jeg fant... Hvem er som er Yoshi der, da? Nei. Ok, da så. Jeg håper jeg trykket på en knapp nå. Og så var det en gang som, ja, det der Bionicle på Game Boy Advance cartridge lå oppi der. Og så var det en Lego-brikke inni. Og så sa han, hvis du får ut Lego-brikken, så får du spillet. Ja, det, og så tok jeg bare pika ut Lego-brikken, så fikk jeg. Åh, det her betyr at hvis vi får på forskjellige, så er det en av oss som vinner nå. Hvis... Alle dere vinner jo hvis jeg ikke klarer å ta den her, altså. Jeg tror ikke vi gjorde det. Oi da. Åh. Da er 50-50 her. Jeg husker jeg kjøpte Bionicle på Game Boy Advance mens jeg var i Legoland. Jeg håper jeg trykket Y-o din. Det gjorde du ikke, vet du. Jo! Oh. Yeah, boy! Suck my dick, you fucking dinosaur! Everybody go... Nei, hva? Get down on your knees and suck my ween! Ween nå, ja. Samme her. Unnskyld, Jasmus, jeg misquotet det. Jeg tenkte dick i stedet for ween. Get down on your knees and suck my ween. Folk har sikkert lagt merke til, men forrige episode var videofyllet helt rallyball etter sånn 6 minutter eller noe sånt. Ja. Så sånn ble det. Sånn er det. Sånn går det noen dager. Hei! Oh. Der var det 6 kroner, du. Hadde vi kjent noen billige animators, skulle jeg få animata resten av episoden. No. Det som er greia er at det kommer til å vise sånn bittelitt. Så jeg tror det der er en episode du bare kan la være. Ja, jeg glemte ikke å skikke hvor stjerna er han nå, men... Jeg tror ikke den er her. Nei. Faen, det var han jo. Helvete! Her var han? Ja. Nei, jeg er ikke her. Jo, det er det, vet du. Ja, det var her. Ok, sjakktrekket of the game. Yes. Ok. Han har ikke hatt med noen, tror jeg. Nei. Det er ingen som er nede der. Ja, vi er fremme hos nærmest, så... Ja, men det jeg skulle si var bare at jeg hadde egentlig ikke tenkt på Bionicle siden jeg samlet på det. Og så fant jeg en sånn YouTuber som bare går skikkelig i dybden og diskuterer sånn design og estetikk og utvikling gjennom de forskjellige versjonene og sånn. Ja.
første var jævlig enkel, liksom, husker jeg. Ja, men så samtidig så er det mye sånn bra detaljer og en bra sånn sammenkobling med historie og sånn. Så ja, i loren til Bionicle, ja, liksom. Ja, jeg var deep into det, liksom. Lego-lore. Ja, da gjør nettopp mistet 3 subscribers. Ja, er det noen som har sett filmen? Nei. Ja, førsten. Den er så rem. Jævlig rem, men da husker jeg at den var helt amazing. Jeg visste ikke at det var filmen. Jeg synes den var amazing. Det er mange filmer. Åja, da så. Animerte Direct-to-TV, eller? Direct-to-DVD, ja. Ja, sorry. Eller VHS, hvis du er cheap-ass Rasmus fra 90-tallet. Ja, ja. Nei. Jeg vil si at jeg var en cheap-ass Rasmus på 90-tallet. Hey, trademarked. Jeg var mer en cheap-ass Odin på 90-tallet. Ja. Ja. Hva mener du med cheap-ass? Nå kom. Nei, jeg glemmer det. Jeg klarer ikke å forklare. Billig rumpe, ja. Så jeg hadde bare solgt rumpaen min på gata, men den var ganske billig. Var ja, nillepriser. Jeg stod utenfor der, promoterte dem og... Det er bare jeg som husker at jeg var snakket om på 90-tallet, som betyr at Odin var way underage for ja. Den tiden. Bare for å understreke. 6 år, liksom bare... Her skal en av oss finne, altså vi er to på hver lag. Ja, basically. Lag. En finner nøkkel og en finner kiste. Hei Rasmus, vi er på lag. Og så skal vi finne hverandre etterpå. Mm. Så, ok. Og så var det tydeligvis mulig å se kartet her. Da går det sikkert ikke an til å gå samtidig, men... Ja. Let's wing it. Ok, det der, ja, fint det. Hva skal vi finne en hver? Er vi blå eller er vi røde? Vi er... Det er så bra, så vi fulgte med på feil kart. Ja, samme her. Og vi skal ha blå og grikk. Kanskje? Ja, jeg tror det. Hvordan plukker jeg nå? Nei, vi, blå, vi skal ha blå, blå dudes. Ok. Mr. Dude. Jeg følger deg. Åja, du har funnet den, ja. Du er Donkey Kong. Jeg har kiste. Ok. Jesus. Nærste høyre skal vi. Eller, jeg tror det. Der. Du skal sjekke... Nei. Det var egentlig litt... Det var ganske bra taktikk, siden du bare fant meg redd om det. Oh no, bro. Noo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 
Hvem var det som fant en nøkkel da? Jeg så ikke en nøkkel da. Nei, du, den siste vi lette etter hadde nøkkel. Den siste. En kiste har en kiste i seg, den andre kiste har en nøkkel i seg. Twisted sister hadde kista. Twisted sisters. Kistception. Oh, Jesus Christus. Which chist has the witch? Chist? Witch cream. Nei, kiste. Sier jeg bare. Det var ikke så lett å tilpasse den til en kisterelatert joke. Nei, det var ikke. Der er han. Oi, oi, oi. Han er på riktig plass. Ja, ja. Nei! Trivelig. Og jeg skal trykke no der bare for en kuk mot meg selv. Get on your knees and suck the donkey slong, sier jeg bare. Expand dong. Donkey Kong with his conky dong, yeah. Den er grei, ass. So he's finally back with this big dong. Too slick som snill. Jeg skulle fortsette den, men jeg kom bare på hæslige ting, så jeg måtte være. Oh. Jeg drev å prate med en venninne om escargot og sånn generelt sånn litt sånn fancy mat og sånn. Ja. Og så bare sånn nevnte det at ja, men det er jo bare fordi vi vet at det er snegla, at det er ekkelt liksom, det smaker jo ikke så ille. Det er sånn, det er som når du var barn og for rundt i lekekassa og fant det snegle, så hadde du jo kommet til å smake på den liksom. Jeg bare, HÄ? Hold your horses! Det er mange kids som gjør det da. Antageligvis. Ja. Jeg har spist insekt da, no problem liksom, men snegla. Har du dro til stjerna? Du har dro til. Er ikke det et bra spill da, Adrian? Topp 10 Gamecube. Det er førsteplassen har du Mario Party 4, andreplassen har du Metroid Prime. My man. Det var hele topp 10 listet. Det var topp 2. Mario Kart & Ashley Sweet 16, tredjeplass. Mario Kart & Ashley. Nå er det da. Nei, åh, nå er livet fint igjen, vet du. Nei, det var ikke, skjønt. Shit. Det sluttet å være fint. Nice. Jeg søla til Malco Polten nå, selv. Suck it, hvem er best? Hvem er... Åh, det er ikke jeg som er best, da. Jeg har mer penger enn din... Fattig lus. Fattig. Du var ute og blir ut. GTA 1, du vet, eller noe, eller?
Hæ, meg da? Nei, jeg er faktisk ikke. Det var ganske akkurat. Ah, ok. Jeg skjønte at det var Yoshi på syre. Men... Ja. Yoshi på syre. Yoshi på sånn 5-hour loop. Nå, jødene. Ok. Nå, jødene. Jeg er bare én, takk. Her kommer der Yoshi. Gestapo Yoshi. Åh, slå han i kjeften. Ja, han skal Gestapo himself. Så jeg bare... 23 coins, det er jo bra, da. Bare 23. Kunne vært mye mindre. Tror jeg. I hvert fall ifølge andre Mario... Jeg holder på å si Mario Kart hver gang, ja. Mario Party. Mario Karty. Hvor er skiten han da? Stemme, det var en ting jeg fant opp selv. Hvor er det skitt? Den ene plassen du ikke har skjedd. Jeg skulle gjerne likt visst hvordan spillene fungerer, sånn helt programmert-messig, med dere bugeren. Sånn der... Ja. Forhold, hva er det den går utifra? Er prosenten på coinsen du har, liksom? Eller hva er det? For jeg føler alltid at det er liksom 20 eller 23 coins når du tepper hardt. Men så, det er mye av det med games, for eksempel hvis du i en eller to av, hvis du havner på en Bowser Space, der den tar dere rulletten av hvilken... Å nei, takk jeg pakke igjen. Tiss og bars og... Trynfjøl, gjør det det egentlig? Det hakka den litt, men... Ja, det blir shitby. Hva skal jeg si? Ja, der er sånn... Der er det en bitteliten prosentandel for at du får den gule, den som er en sånn... En positiv ting. Mm. Og da stikker Bowser bare av. Ja, stemmer. Stemmer. Skal du se om jeg får til dere supertaxen mine, da? Åh, se på han med 148, det virker som en ganske... Det er trykk, egentlig. Jeg tror Rasmus tok den her, altså. Jeg tror det, ja. Jeg er svett. Indeed. Det er jævlig svett inn her nå. Den 148, den tror jeg er ganske insane nå. Åh! Skje her da! Snakkes på LAN. Skje her da! Fy faen! Nei! Shit! Liten applaus der, altså. Wow! Herregud! Sånn du er på par med Rasmus på 90-tallet, eller 2000-tallet. Top tier ass mouse, back again. Fy faen. Taktikken der går ut på en måte å bruke neggeren sin, og så... Bare feir akkurat innom, ja. Dra den over, sånn at du passer den inn gjennom X og Y. Fordi jeg husker på... Den egentlig beste gjør den... Nei, det var ikke. Ja. Glem det. På Rayman Revolution på PlayStation 2, så var det sånn bonuslevel du kunne få når du var ferdig med en level. Og da skulle du teppe to knapper. Og da mener jeg at det er ikke 10 sekunder, ass. Da snakker vi 3 minutter, liksom. Og du skal gjøre det dritfort, det var dritvanskelig, så da husker jeg at jeg bruker fortsatt den PlayStation 2-kontrolleren som en gjennomsiktig lyseblå igjen. Og da, der er det sånn merke som går diagonalt over runding og ekstra. Og da husker jeg at jeg brukte en pen, sånn typisk sånn plastisk kulepen, så gjør jeg sånn brrrr, bare flippa den mellom dem to annet sånn. Så det er sånn merke over den knappen. Siste runde og kontrolleren. Mm. Ja, så var det ikke noe stjerne på meg. Så det er litt sånn... Man må juks noen gang. Det er vel ikke juks før det er turbokontroller? Nei. Da er juks, ja. Men kan du holde inn to knapper på samme andre hver, da? Nei. Det får du ikke. Det kommer veldig an på hvordan spake det. Se her, ja. Nå skal jeg ut og stompe som bitches, ja. Nei! Hvorfor stod du der? Sykt urettferdig. Har du sett American History X? Ja. Nå ligger Tyrion til Rasmus på fortelskanten, og foten til Adrian er liksom rett over hodet på han, og bare... BOOM! Fløy tennene dine ut, liksom. Sprer seg utover gata. Og de var verdt 10 coins. Ja. Tydeligvis. Jeg skulle begynne å synge sangen fra filmen, men jeg tror jeg sparer meg fra det. Ja. Ja. Åh, første tjern min! Ja, du klarer å synge så bra at du får copyright strike. Good luck, se. Nå skal du snu litt på skit. Jeg synes det er bra at han smooth med groove, du vet hva han er. Nei. På YouTube, han lager sånne Capella-covers av... Han med skjegget. Ja, ja. Han har fått copyright strikes på å synge så bra at YouTube tror det er originale sangen. Nei, seriøst? Ja. Det er ganske sykt. Han har fått det et par ganger, liksom. Få noe høyt. Nei! Hæ? Det er ikke så mye. Det er siste runden.
Det er siste runde, Lel, så du, ja, okay. Du får ikke til noe. Jeg vinner ikke en skit på runden, jeg har gjort det så dårlig. Nei. Hvor er stjerna nå? Rett på det. Jeg tror det til venstre. Eller rett opp. Jeg er litt usikker. Det var egentlig en ganske tam runde. Det har egentlig ikke skjedd så mye. Nei. Nei, jeg tror ikke banevalget var helt topp, kanskje. Ja. Nei, muligens ikke. Jeg hadde lyst på det spøkelseslevelen, da. Den er også veldig sånn rektangulær og ganske kjip. Mm. Ja. How is this? Men jeg husker når vi spilte Mario Party på Wii. Ganske tidlig i YouTube. Ja, den der ene banen som bare var rett frem. Og så valgte vi, altså det er et litt kjipt spill, og så valgte vi den kjipeste banen på hele spillet også, liksom. Det er bare en rett strekning, liksom. Den var dritt. Enkelt ble dritt. Hva skal vi... Åja, ok, sånn det. Men da... Hva er det du kan snu deg nå, ja? Da så. Nei! Oi! Damn! Rasmus, ass. Jeg skjønner at jeg kunne snu den for den driten jeg er, sånn. Motherfucker. Captain Morgan, sjøkis! Hvordan småreparten har du spilt minst, Rasmus? Spør du til fremtidig, ja. Spør bare tilfellig, liksom. Du tar med det neste gang, sier jeg. Jeg tror jeg har prøvd 3 minst utenom 5, 6, 7 og 9 og 10. De har ikke spilt nå. De har ikke spilt nå i det hele tatt? Ja, det er på Wii U, der du sitter i bil sammen, det har jeg spilt en gang. Åh, det er drit, ass. Jeg har ikke spilt det på Game Boy Advance, eller? Nei, jeg tror jeg har det. Mario Party på Advance? Nei, ikke Game Boy Advance, på Wii U, der du sitter i bil sammen. Ja, jeg har all hoveden Mario Party. Jeg tror jeg har det. Jeg tror bare det er Advance og Eevee Drum, andre. Hva fikk du stjerne for nå? Best på minigames. Åja. Du er tapping av deg på den der skiten her, da. Generelt litt erfaren, tenker jeg. Ja, ok. Snakkes. Snakkes. Det er kanskje litt fordel på akkurat det her, Mario Party, ja. Det er bare å slå av kuben nå, ikke? Rage quit, det som. Åh, var det gøy, Twy? Hva fikk vi der? Ja, Happening Star. Åja, det har skjedd mest ting med oss. Sånn spørsmålstegnblokka. Åja. Ja, for vi tok en runde hver på dere. Spredt frem og tilbake i driten. Sant. Ja, stemmer. Jeg lurer jeg. Hvem er det som vinner nå? Ja, jeg lurer jeg da på. Hey! Ja, jeg kom på andre da. Det er noe greit. Du er flink. Jeg vet. Jeg kjenner for det her, Rasmus, jeg vinner. I'm the party star. I'm the porn star. Ja. På 80-tallet, kanskje? Ja, men det er ikke starten her. I'm the porn star! I'm the porn star! Han måtte vel gå inn i porno etter at Mario tok all... sånn glorien og... Look at me! Mario! Vi skulle jo få... Vi spurte, vi skulle prøve oss å få... Charles Martinet til å si... Look at me! Mario! Blodkreft, ikke look at liksom. Me, men leukemi. Ja. Mario. Hvor mye hadde du kommet til å måtte betalt den for å gjøre det? Adrian. Sikkert. Kan du ta den der ringetonen din, eller telefonsvareren din? Ja, ja. Spille den inn med mikrofonen. Sure. Jeg kan jo bare sende deg fila, men jeg kan jo... Jeg orsker ikke. Jeg kan spille den inn i mikrofonen, og så kan vi legge over fila. Eller tørste å si hva du betalte for det. Trenger ikke å si det, nei, trenger altså, ikke å si det. Altså, det er jo en once in a lifetime-greie, så jeg tenkte, ja, det er nå 300 kroner som jeg ikke tenker over senere. Slå lyden på TV, da. Så 300 kroner for å få... Mm. Ja, men det er jo det jeg tenker det ville ha kostet. Ja. Worth it. Nei, det er sånn... Det er sånn at det er 150-100. Ja. Og så holder den helt opp med... Så det her er da telefonsvareren til Adrian. Yes. Spilt inn av stemmen til Mario. Ok, vent. Det ble feil. Litt høyelig, kanskje? Ja, der vet du. Look me. Akkurat. Hello? Hello, it's me, Mario. Woohoo, mamma mia, my friend Super Adrian. Him can't come to the phone right now, but leave your name and number and he'll call you back, okie dokie. Oh, wait for the beep. Beep. I pulled your leg. That wasn't the beep. That was Mario. Okie dokie. Here we go. Woohoo. Og så kjem beep. Det er så bra at han tar en sånn beep. Nei, kødda. Det der var i telefonpipet. Det var Mario-pipet. Hæ?
Jeg liker at den faktisk la litt effort inn i det, ja, med at du betalte så mye som du gjorde, så bare ikke bare sånn, hey Mario, legge en beskjed, snakkes. Ja. Skal vi se detailed results? Ja, det må vi se på. Sure. Så får vi gå igjennom siden. Men er det max coins du hadde i løpet av runden, eller? Jeg tror det. Blad bortover, så ser vi... Å, ja, det er sånn. Det går fra 40. Earn din minigames, ja. Det var minigames, ja. Så jeg gjorde det dårligste i minigames. Og så gjorde jeg nest best i C. Hva C for noe? C var det meste du hadde på et tidspunkt. Å, ja. Så jeg hadde 113. Ja. Vi fikk ingen av dem der, de game-changerene. De der? Nei. De er så bad. Ingen fikk sånne... Fikk én bowser-spot, liksom. Mm. Fantes det i hele tatt? Nå er det stjerne... Det gjorde det, ikke. Okay. Jeg synes jeg så et par. 5, 3, 2, 1. Ingen hidden blocks, eller? Nei. Vi gjorde veldig lite spennende runde her, føler jeg. Det var egentlig en ganske vanilla runde morgenpartier her, jeg. Ja, det var veldig lite sånn, ah, faen, ass! Det var liksom ingen som ble helt fucked, liksom. Men det går bra, vi spiller inn i runde 2 nå, hyggelig da. Ja! It's a no! Det er noe med Mario Party, at når man har spilt en runde, så føler man seg litt ferdig. Det er nok, altså. Man føler seg litt ferdig etterpå, liksom. Ja. Yeah, boy! Det eneste vi hadde igjen var bare å gå på Sound Room og finne noe tøys. Skal du show off Pleasant Roommate'en, eller? Hæ? Hva så? Skal du show off Pleasant Roommate'en, sier jeg? Åh, shit, kanskje jeg skal... Nei, jeg lurer på om det her er NTSA-versjonen, jeg brent på disken her, så. Ja, ok. Sånn jeg mistet på alle versjonene mine, og da er en annen save. Så jeg tror ikke jeg har fullt Pleasant Room. Wait, det her Sound Room, hva? Nei. Sånn som han er i blå dusten her, sånn så jeg ut når jeg skrev bacheloroppgaven min. Det var basically sånn. Når dere var kosaker i Sandefjord, satt jeg og bare... Kanskje om det er noe på personen? Så gjør jeg jo dumme, men jeg selvfølgelig sjekker snaps. Ja. Ser jeg hvor digg dere har det, jeg sitter bare... Tar Rasmus og ringer meg og sånn, faen, det er det dritkult, det sa du jo. Jeg bare sånn, ja, så fint det, Rasmus. Jeg kan ikke vise deg snap-storyen min etterpå, Lagerand, så kan vi få se enda mer hvor artig vi hadde. Så bra, Adrian, jeg gleder meg. Nei, jeg har bare... Skal du ikke sjekke her i sounds-shit nå? Ja. Jeg driter troféen din, liksom. Oi. Nei, det var ikke noe særlig. Nei, det var ikke noe skryt av, var det? Nei, det var ikke. Greia med dere der er at for hvert map du tar i story-mode, så får du en item og sånn. Ja. Med, for hver karakter da. Ja. Så jeg var jo så loner når jeg var på den alderen her, at jeg spilt story mode med alle karakterene. Wow. Jeg føler at alle sammen som har aid Mario Party på et punkt som kid, har den storyen. Altså bare sånn her, ja, sorry, jeg lånet Mario Party når jeg var kid, liksom. Ja. Men hva skal du gjøre da? Du kan ikke bare kjøpe spillet til 600 kroner, og så, nei, spille bare når jeg er venner på besøk, jeg. Mm. Du har det, det er jo det du fikk liksom til jul, og da må du spille det til bursdag eller neste jul, liksom. Mm. Mm. Jeg savner egentlig litt, men ikke jeg. Hva da? Det er sånn når jeg kjøper spill. At man har bare ett spill eller to spill, ja, som en ny sånn spill i dag. Ja. Mm. Så jeg ser sånn, jeg kjøper et spill til 50 kroner på en eller annen store, og så spiller jeg litt, men sånn, nei. Så legger jeg vekk. Sjekke Donkey Kong sine. DK. Ja, og så... Det var tre i stedet ja, for to. Det, ja, jeg tror det. Åh! Oi! Det er bare en bitch, liksom. Oi! Sitt to gang. En gang. Shock to surprise, det er det samme. War cry. Shock surprise to defeated. Altså, det er to lyder. Ja. Og så ene lyder den vi har pitchet litt på, men ja, det er to lyder. Liksom. Ja, den var faktisk lagt inn mer variasjon her siden den 64-spannen, ja, tenker jeg. Ja. Åja, det er mer variasjon der enn 64, ja. Ja, ja. Og 64, brrrr, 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 brrrr. Hva var det? Nei, Mario Party 4 er ferdig. Ha det. Ha det. Takk for oss.